just här idag, utan det finns... Åh, så är det Edwin Lillen i Lammerdals. Hänger icke på grepe, föran det är ingen keeper då. Se då, busskåven, där får du en mulighet. Och så är det skåring och får vi kanske gratta. Ja, det är med... Det är Pottsna, ska vi se då va? Och så är det... Och så är det Kangrossi. Vi ser vad han hinner på. Det är då en liten grej som får en passning och får det. Och påfasken från Jörgen Marius och ingen fejl åt. Nej, altså, vi vill ju självklart ha tre poäng, men jag syns vi gör en egentligen bra bortekamp och ja, vi får också bra utdelning på chanserna våra och det är lite undertal och övertal så då blir det en jämn kamp och ja. Stjärnen drar längste strå och ja, nej alltså det är inte något 3 mot 3 när slutspelet kommer så det är självklart kippa bara få ett poäng men vi har en ny match igjen på lørdag. Vært en litt sånn opp og ned sesong for Lillehammer kanskje? Jeg vet ikke, hva tenker du om sesongen så langt? Nei, altså jeg tror egentlig bare det er litt sånn... altså sånn som det er i starten av sesongen, og det tar litt tid før man finner ut av ting. Og jeg tror jeg viser at vi har ganske høyt, altså høyeste nivå, men det er ganske langt ifra når vi er på topp og på bunn, så... Men så jeg tenker det er en prosess hele veien fram mot det som kommer på til våren, så det er det vi jobber for, så ja, om det går litt opp og ned, det skal det gjøre, så lenge det kurven går sånn hele veien, så jeg føler vi på rett vei. Det er 8 år siden du var i norsk hockey sist, hvordan er det å komme tilbake? Nei, det er gøy det er det har jo skjedd mye her også siden jeg var her sist, selvfølgelig, så ligaen har jo tatt mange steg i å bli bedre, og selvfølgelig er det litt spesielt nå når det er en del profiler som har vendt hjem på grunn av situasjonen rundt omkring i verden, men nei, det er jo synd at det ikke er noe publikum, men, nei, men jeg synes det har vært moro og ja, kose meg. Obviously a tough one against these guys last week, and it's a big game for us, so we got 2 more games here before the break, I think, and no 2 chances to get a little win streak going here before the break. You know, we were rolling, a short bench here towards the end, and, you know, we were playing good D hockey. We got hemmed in our zone for the last little bit of that third period. So, I mean, yeah, we came through and obviously got the win. So, that's all that really matters. How is going? You have been back in Norway. How is it doing? Yeah, it's incredible. You know, I liked it here last year, so, you know, that was a big reason why I came back. And, you know, I think got 5 or 6 games here. So, yeah, everything's good so far.